lagde en video på vår kanal. Jeg rakk jo ikke å være med på vår kanal, jeg da. For du tok den så fort. Ja, sånn går det. Men! Sånn går det når vi er litt sånn der raske og skirke og bare, oi, sånn. Vi er litt sånn overalt. Men, det vi skal i dag, folkens. Det er å vlogge! Prøver vi i hvert fall. Vi skal prøve å vlogge og se om det blir noe bra vloggings. Ja. For hva er det vi gjør? Hva er det vi gjør? Ja. Nei, nå skal vi å... Nå finner jeg frem cola, som vi må ha med. Vi må ha med litt cola når vi skal på camping, så er det viktig å ha med seg litt cola. For vi skal dit der vi var når vi filmet den første videoen vår. Ja. Oi. Hva? Må vi kjøpe en cola, Karlen? Ja. Oi. Vi må bare kjøpe cola, vi må kjøpe cola, for vi er så glad i cola. For vi drekk cola, det er det som er best. Yep. Ja. Cola. Så vi skal ha, som sagt, innom butikken, men det blir ikke vlogget. Jo, vi kan vlogge litt. Ja. Ja. Men jeg tror ikke vi skal gjøre det. Vi får se. Ja, vi får se hva vi gjør. Ja. I hvert fall så kommer det til å komme en eller to dager. Det kommer an på hvor flinke vi er til å vlogge i dag. Ja. Kommer den ikke i dag, så... Nei, kommer den ikke i morgen, så... Altså torsdag, så kommer den på fredag. Ja. Er vi enige om det? Ja. Så da får vi liksom... Da får vi se... Da ses vi... Når vi vlogger mer neste gang. Ja. I løpet av dagen i dag. Ja, det blir mer vlogging i dag, men vi vet ikke når. Ja, så da ses vi når vi skal vlogge mer senere i dag. Ha det! Hei, hei! Hei, da har vi kommet tilbake der vi er. Og ja. Som vi sa, så skulle vi på butikk, og jeg endte med å kjøpe flakselodd. Ja, og da må jeg finne noe sånn der... Du må finne tida. Jeg kan skrape meg. Tida? Nå får du skrive den. To sekunder. Ja, før du løfter den opp, skal jeg gjøre den din. Sånn. Så langt, så har jeg vunnet 25 kroner. 25, 25, 25. Ja. Ja, hvis det ikke ser her, så har jeg vunnet 25 kroner. Benjamin fikk flakslodd til meg her om dagen. Ja. Og da vant du 3 nye lodd på 2 lodd. Ja. Stemmer ikke det? Ja. Der ble det ingenting. Ja, så jeg bare får ut sånn. Se, det har vært... 25 kroner. Det ble bare 25 kroner der, og ingenting der nede. Vart bare der oppe. Men vi har ett tell. Da skal vi skrape en tell. Da får vi skrape og se hvor langt vi kommer da. Hva jeg går med bygdere om t-skjorte. I går og fordagen var det meg, og i dag er det han. Ja. Og så vant du vel ingenting der. Nei. Og så skal vi skrape tre liter snopp. Skal vi se. Og ingenting her. Skal vi se. Nå skal vi se hva jeg får. Ja. Sånn. Skal vi se. 50, 200, 50, 250. Ingenting der. 50, 250, 1 million, nei, 1 million, nei, ingenting. Da skal jeg vise deg at på dette loddet her, så ser du ikke det, og du ikke vant noen ting. Jeg vant 25 kroner, så jeg vant inn et nytt lodd. Dama vant inn et nytt lodd. Da gjør vi. Skal jeg vise deg hvis du gjør sånn her. Hvis du gjør sånn her, som her er flere ganger, så er det lettere å bare gjøre sånn.
Dette loddet der skal du ikke ha. Dette loddet der skal du ha. Ja. Ja. Greit. Så har du noe mer å si? Nei, ikke akkurat nå. Vi skal snart ete. Ja, så da ses vi. Da ses vi etter når vi har spist mat og sånn. Ja. Ja. Ha det. Ha det. Så, da er vi tilbake igjen. Ja. Og da skal vi... Da har vi... Jeg har vært innom Europris. Og da fant jeg to ting vi skal smake hester på. Vi skal smake hester på tørst, energidrikk, sukkerfri... Mango. Tropikal mango. Da får vi smake hester på den. Og så får vi smake... Og så fant jeg sånne der... Sjokoloops. Sjokoloops, eller hva faen det er kallet? Ja, et eller annet. Ja. Det er noen sånn kjeks-versje fra Frøya. Så da må vi smake søster på deg. Og så var det litt komisk. Ja, beklager, jeg må bare ha litt drikke. Ja, da får jeg begynne å smake søster på etter fangskapet her. Åh, fy faen. Få luftet. Åh, det var litt av noe spennstig. Oi. Ja, nå skal vi. Nå skal jeg smake seg etter på dette fittebørset. 1, 2, 3, ta en sølig. Ikke si noe. Ok, det er så ille. Nei, takk. Her. Nei. Ja, men bare få smørt unna denne jævla forpurte smaken. Du får ta det, du. Du kan gå og hente godene mine, du. Du har din egen to, da. Å, fy faen, dette der er... Gjeterne ikke har snull av sex. Dette der skulle ikke vært lov å produsere. Fy faen. Hvis du ikke er glad i mango, da anbefales jeg dette der på det sterkeste hittet. For det der, for det der er... Mango eller ikke så anbefales det ikke, bare sånn... Det der er så billig... En innskudde fra... Ja. Fra oss, så er det ikke verdt en terningkast en gang. Nei. Det er ute av terningkast null. Det er null på skalaen. Å fy faen, ja, da skal vi... Hopper du litt dit? Ja, men jeg skal sette denne på bordet. Nå skal vi smake på sånn der... Freya chocolops! Freya chocolops! Sier jeg sikkert mye bedre smak i hjerten. Hvis dette her er skuffende, da... Det er sikkert så tørt som bare... Hvis dette er tørt som faen... Og så ser den sånn her og her ut. Skal vi ta mer uten sjokoladen først? Vet du hva? Jeg tar meg begge dere samtidig, jeg. Nei. Da går det å kaste ned i søppet. Nei. Ok. Nei, vet du hva? Nei. Ok. Jeg er sikkert i kresen, men altså faen. Hva gjør du? En av seks, for den var drittørr. Nei. Det var som det jeg sa. Av meg så får den terningkast. 3. Er det noe du hadde kommet til å ha kjøpt igjen? Jeg kan gjøre det, ja. Å, nei, men fint da. Men... Og han klager på at jeg et... Men hvis du hadde vært sjokolade på hele rundt... Det hadde vært mye.
mye bedre. Da har vi fått høyere regnkast. Men når det er bare halve dritten som er bare sjokolade. Jeg heter jordbær. Som faktisk er saftig. Jordbær er noe godt engang. Jo. Jordbær er, rein jordbær er ikke godt. For jordbær, det skal drekkes. Nei. Jordbær skal være på yoghurt. Da går det greit. Og slike ting. Men når det er jordbær, når det er rein jordbær, da er det ikke noe godt. Nei, det er ikke noe godt. Hors, hors, få det bort. Hors, få det bort. Nei. Da kan du kose meg, da kan du kose meg med en sånn tørst, mens du spiser jordbær. Nei. Da kan vi fôre litt med litt sånn tørst og litt jordbær, så vi blander det sammen. Nei, ikke sjekke telefonen nå. Hallo, nå må du følge meg på vloggen. Ja. Ja, nå må du snakke. Men jeg føler meg litt ferdigblogget, jeg nå. Hei! Hei, folket! Jeg er ferdigblogget! Jeg er ferdigblogget. Vi har hatt det. Ja, nei. Ok. Hva skal vi si til vloggen? Vi hadde en litt sånn reklame scenen sist, da. Ja. Mer trenger vi ikke å si. Nei. Så jeg er litt sånn... Ja. ...var på å bli filmet akkurat nå. Ok, da skal vi si den. Skal vi avslutte vloggen? Ja. Hva skal du si? Takk for at du så på videoen. Lik, abonner. Og så ses vi i neste video. Håper det blir mer humor i neste video. Og hvis du skal abonnere, og hvis du ikke abonnerer, så kommer jeg hjemme og tatt deg, og vi slipper deg. Ha det!